morgen slukker sorgen. Velkommen. Sorgen til evig tid. Den følte jeg måtte fullføre. Sorry, det ble litt sånn. Men hyggelig å se dere. Vi har egentlig bare samlet oss nå for å ha en liten sånn påsketrudelutt sammen. Eller sånn bare... Er det ikke en vanlig episode? Jo, da, det er en vanlig episode, men inn i påskestria. Men vi kan jo avsløre nå at vi har klart og vi har gjort Erik Folstad usynlig. Ja, trill han bort! Ja, trill han bort! Du klarte ikke å skaffe vikar? Ja, jeg ventet på deg. Hallo, kom inn! Dette bør være så jævlig bra, det. Å, Gud! Hei! Hei, Vegard! Hei! Hei! Hyggelig! Veldig! Veldig! Hei, hei! Ja. Hei! Ja. Vil du sitte i midten? Dette er et stressmoment for meg, for at det, bare mellom oss, Vegard, deg vet jeg aldri hvordan jeg skal forholde meg til. Du kan sitte i midten. Jeg sitter i midten, jeg, da. Ja. Det elsker du. Ja, ja det nå går det på skilling. Hun ville aldri gjort det med Erik. Nei. Sånn. Ja. Hei. Hei! Hei! Så hyggelig at du ville komme, Vegard. Veldig hyggelig å være her. Ja. Har du fått hva har skjedd... Jeg var på byen i går, så jeg vet ikke helt hvordan det skjedde. Nei. Og du ser det sikkert på øynene mine også. Det er litt sånn... Snakker du til kameraet? Litt røde... Er ikke det kameraet mitt? Ja, okay. Er det intervju, så jeg tenker? Nei, nå skal vi integrere Vegard som en del av gjengen. Ja. Det burde ikke være noen problem. Du sa at du håper det blir en spennende vikar. Mm. Hvis det er Morten Ram, så blir det dritskuffa, sa du. Ja, men det kan ikke sammenlignes. Nei. Morten Ram har vært basic. Dette her er jo... Vi er affiliert, på en måte. Vi har show-podcast sammen. Ja, det er klar over det. Mm. Ja. Men nei, da, dette krydder. I et fotballag da, så fyller man en rolle. Ikke sant? Skal du gå inn i Erik Folstad-rollen, eller kommer du til å løse den som din egen? Jeg kommer til å løse den som min egen. Okay. Jeg har ikke innlevelsesemne, da. Nei. Men det er jo veldig hyggelig å ha noen aktuelle gjester. For det er du. For du skal snart komme noe på VGTV, Vegard. Riktig. Ja. Jeg har laget et talkshow for å kunne gjøre det jeg liker best, å være sidekick. Ja. Så som du er nå? Så jeg er sidekick i mitt eget talkshow. Så da har jeg leid inn en programleder, Andreas Rand, flott type, som leser det manuset jeg har skrevet for han. Da. Ok. Så hele talkshowet har lagt opp sånn at jeg skal kjenne mest mulig som sidekick. Da. Nice. Så jeg har mange sånne spalter og innslag, mer enn vanlige sidekicks da. Så jeg har kanskje sånn 3 innslag i hver episode. Oi. Og det kan jeg ikke kalle Hellevang Larsen eller Harald Rønneberg skilt med. Nei, på ingen måte. På ingen måte. Men oppriktig, kan du sitte i midten? Nei. Hvorfor det? Jo, du vet det med lyder og meg. Nei. Lyder? Ja, jeg er jo litt sånn krystallsyk og sånn, så jeg blir veldig forvirret om å sitte sånn. Skal vi bytte da? Ja. Ja. Da har det var deilig. Ja. Det var utrolig deilig. Hvis det ikke blir rart nok fra før, så kan vi i hvert fall gjøre sånn. Skal du fortsatt være programleder nå, ikke sant? Ja. Hvorfor trenger dere vikar egentlig? Det er 3 i studio. Trenger det ikke? Det var egentlig mer bare for å... Det er hyggelig da, eller? Ja. Og så ville jeg se hva slags stemning det ble at du kom. Ja. Det ble akkurat som ventet. Nå har du sett det da. Men det vi har, det. At nå vil det ikke, er et klipp fra Sidekick. Mm-hmm. Skal vi se, eller? Bare se. Vi ser. Barn har en helt egen måte å tenke på. De har ikke helt forstått vår voksenverden, og det kan fort føre til noen reale gullkorn. Mm. Gullkorn fra barnemunnen. Vi har vel alle sett disse innslagene hvor barn blir stilt relativt vanlige spørsmål, men at de så kommer med de rareste svar. Og det er mange av oss som finner glede og humor i dette, men det gjør ikke du, Vegard. Jeg gjør ikke det, Andreas. Når jeg ser sånne ting, så tenker jeg at dette her er lett å slå, og at jeg kan være mye mer absurd enn de da. Ja, og det skal du nå bevise, Vegard. Absolutt. Vi leide da inn en 4-åring. Premiere på Setning Match. Leide da inn en 4-åring som jeg da skal konkurrere mot da. Og vi skal vise klipp av de rareste svarene han ga, og så skal Vegard forsøke å toppe de i absurditet. Og vi kjører best av 3 runder. Har du forstått reglene, Aurora? Ja, selvsagt. Ok, da begynner vi. Vi skal se første klipp fra Cliff Kenneth, og spørsmålet han ble stilt var: hva er jobben til pappaen din? Se på konsigen. Å se på komfyren der altså. Hva er jobben til pappa hans? Ja. Det er forholdsvis rart, men man skjønner jo hva han mener. Han snakker om matlaging selvfølgelig. Og det er ikke noe big deal. Det er ekstremt lett å slå. Så hvis du stiller meg spørsmålet. Still meg spørsmålet. Okay.
Yes. Hva er jobben til pappaen din da? Han jobber som et norgesglass. Og jeg vil si tydeligere absurd fra min side. Ja. En øl til meg da. Ding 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 ding. Lag sånn. Come on. Ding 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 ding. En øl til Vegard. Ding ding ding. Ja. Si det. En øl til Vegard. Ding ding ding. Veldig bra. Vi må bytte plass. Ja. Kan Ida prøve å toppe Vegards svar nå? Ja. Hva jobber faren din med? Hva jobber faren din med? Oi, nei, det her er jo min svakste side. Han er en båt. Ja, okay, fair enough. Han er, ja. Omtrent uavgjort, vil jeg si. Ja. Norgesglass og båt. Tent likt. Båt er fint. Men Vegard var ute på byen. Har det skjedd noe mer spennende i deres liv i det siste? Har det skjedd noe? Jeg vil bare prøve å tenke. Nei. Har du på date? Ja, jeg har vært på date. Det, ja. Takk. Var ditt foretrukne datested? Ditt foretrukne? Så ruttet er jeg ikke ennå. Så lenge et mannfolk stiller opp, er ikke det? Jo, men er det restaurant? Er det bowling? Er det kino? Det er øl. Ikke mat. Det er for lenge. Da er du kommet av for mye. Det er mye press. Mener du det? Ja, men hvis det er en første date, da, hvis det er en Tinder-date, du vet ingenting. Okay, ja. Hvis det er en som jeg vet at han er hyggelig, da kan vi så klart ta middag. Men du vet, en Tinder-date er jo nesten en blind date. Du tenker at en øl, da kan du i prinsippet ta, skal vi gå og ta en øl? Og da kan du ta, hvis du ikke liker den, så tar du en øl. Nei, jeg er jo en veldig hyggelig person. Det er noen som gjør det. Ja, men derfor er jeg ikke fast på middag og det. Jo da, fordi dette har jeg faktisk fått testet nå i det siste. Og det jeg har funnet ut at er det liksom tidligste man kan gå, er etter 1 time og 5 til 10 minutter. Hvorfor akkurat det? Det er bare det som liksom, det har jeg testet noen ganger da, og jeg synes det er frekt å gå før det. Det er flaut tidlig det også. Det er veldig tidlig. Ja. Ja. Men da kan man liksom si at man har en avtale, hvis man har sagt det på forhånd, man kan ikke bare plutselig reise opp og gå. En restaurantbesøk, varer det? Hvis du er effektiv, 70 minutter, da tenker jeg, da har du fått møttes, bestilt maten, spist. Da er det lettere å gå. Nei, da er vi ferdige, skal vi gjøre regningen da? Da er det lettere utgang, føler jeg, mer naturlig å avslutte en date, enn hvis du da sitter med øl og så bare, nei, fader, stemmer det. Jeg synes det er så deilig med råd fra liksom, en som har bodd med 2 kids i Lier. Jo, men råd? Altså, er det noe jeg sier som er feil? Men jeg har jo testet ut det her. Hvor lenge varer en middag for deg da? Det varer jo lenger enn 1 time. Gjør det? Ja. Tenker du på avstand til de andre bordene når du er på date? Ja. Faktisk. Det er bare fordi at man blir selvbevisst. Fordi at jeg har satt meg selv i en posisjon hvor folk synes at mitt dating og kjærlighetsliv er litt spennende å følge med på. Ja. Så jeg har lagt merke til på et par dater jeg har vært på at det lyttes. Ja, men jeg lytter uansett. Jeg synes det er veldig gøy å sitte på baren og sånn, og så merker jeg at det første date ved bordet ved siden av det. Synes jeg det er en ekstremt, helt egen utstilling. Ja, enig. Det er spennende for alle, ja. Men vi kan jo oppfordre seerne til, hvis dere ser Ida på date, slutt da, Mats. Smugfilm, send det til oss. Ja. Det er så gøy med den sabotasjen og liksom, fordi... Sabotasje? Det er sabotasje. Nei, da kan vi analysere. Da kan vi ha en ny spalte her. Nei, Mats. Men ja, dette, jeg får ikke gjort noe sagt. Det er faen meg sagt. Send inn da. Nå blir det mye datet fremover. Det var en god finger. Var det ikke det? Jo, jeg synes det var en god følelse, sånn liksom. Ekte følelse. Ja. Den håper jeg Ivar legger på i slow motion. Slow motion. I klippen. Ja. Det kan jeg garanterer det nå. Jeg vil ha hele det klippet fra Sidekick i slow motion. Men apropos slow motion, eller det å gjøre ting litt sakte og litt knotete, kan vi si, så har Mats og jeg testet ut hvordan det er å jobbe i servicebransjen. Ja! Hvis man har noen utfordringer. Man har uttrykket, hva det heter, den døve leder den blinde. Er vel motsatt. Den blinde leder den døve, er det ikke det? Ja, det er vel en blind som leder den døve, ikke det? Uansett. Vi var henholdsvis, du var... blind, og jeg husker ikke, og jeg var døv. Hvor vanskelig er det å jobbe i et serviceyrke når den ene er blind og den andre er døv? Det kjente Mats og jeg et kjempekall på å finne ut av. Det er jo et velkjent saying der ute, at den blinde skal lede den døve. Ja. Og det betyr vel at dette er umulig, det. Er det ikke det? Jeg trodde det var lett, at det var et tips. Nei, da har jeg misforstått helt. Ja, den ene skal være blind, den andre skal være døv. Ja, vi trenger opplæring, da. Ja. Kan du hjelpe meg inn? Okay, da er vi klare. Klar og klar. Første delen begynner allerede her. Det viktigste man gjør når man kommer inn i butikken, det er å vaske hendene. Ja. Ja, vaske hendene.
så det gjør man bak her. Her? Ja. Ja, men for faen, ja, men, du må ikke se ja, men, ja. På deg. Du har jo ikke cerebral parese, du er blind. Ja, men, jævla idiot. Jeg hører ikke hva du sier. Jævla idiot. Jævla idiot, som ja. Jeg ser på dette nå. Slipper leser. Ja. Hvis dere blir med meg. Mats, der er du, ja. Hvis dere kommer inn. Ja. Det aller viktigste det er at man ikke bruker hendene på mat. Ja. Skal ta på mat, så må du bruke handske. Handske. Ja, ikke bare hender. Nei. Yes. Handsker. Jeg spiser ofte på bit, ja, så jeg kjenner prosedyrene. Så når folk skal ha salat, så sier jeg, vil du ha brød til? Veldig høyt. To, smøre på, over. Veldig høyt. Super. Videre. Da kan dere bli med hit. Da har vi kommet frem til kassa og bolledisken. Kassa, ja. Vil dere ta litt kunder, kanskje? Føler dere klare for det? Nei, men ja. Yes, da er det en kunde til dere her. Å faen. Mm. Hei. Hei. Hei, ja. Hva skal det være i dag? Jeg skal gjerne ha en baguette med ost og skinke. Baguette med ost og skinke? Ja. Ja, jeg er god til å lese meg. Ja, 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 du trenger ikke meg. Ikke noe problem. Hva er det bort her, da? Men, hva skal jeg gjøre? Dette her er jo egentlig bare en døv som jobber på restaurant. Med en blind som bare står her. Men er du høyre eller venstrehent? Bruker du høyre hånda eller venstre hånda? Mats, er du høyre eller venstrehent? Jeg er høyrehent. Ja, da burde du ha handsker på venstre. Så skal jeg venstre, da? Ja. Nei, nå tar jeg på den. Ja, nå må du kaste den. Vi trenger mer smør! Mer smør? Jeg kan finne smør. Du snakker jævlig høyt. Vi må pakke inn nå, ja, for faen. Det tok jeg på, den skal jeg ikke si. Her? Det er vekta. Her. Sånn. God lunsj. Da var det salat! De vakreste og herligste kanelboller! Nydelig fersk salat! Hva er forskjellen på boller og snurrer? Hm? Jeg skjønte ikke ett ord av det du sa. Nei, det var dumt samtale å starte med deg akkurat nå. Hei! Hva skal du ha i dag? Ta hendene, ikke ta. Ta hendene inn. En kanelbolle med vaniljekrem. Kanelbolle med vaniljekrem? Kanelbolle med... Vaniljekrem? Her? Du skal bruke klippet, du vet det. Jeg får klippet, da. Nei, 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 nei! Hjelp meg, da! Hva? Nei, skulle det være noe mer? Kan jeg få en dobbelt latte også? Dobbelt latte. Dobbelt latte. Dobbelt latte. Dobbelt latte? Ja! Yes. Litt mer enn den. Er dette disken? Ja. Oi! Og så må du kjenne. Varm? Varm? Nei, ok, det jeg tipper den er varm nå. Yes. Og så kan du dunke den litt. Dunke den litt. Nei, dunke den litt. Ok, ok. Da er den klar. Faen, så lang tid du bruker da. Ja, middag før hun får kaffe. Har du fått alt du trenger da? Ja, når kaffen kommer, så er jeg fornøyd. Er ikke kaffen ferdig enda? Det beklager vi, altså. Dette blir den beste kaffen du har smakt noen gang. Det tror ikke jeg, men jeg håper den er grei. Vær forsiktig, den er varm. Si ha det da, Mats. Si ha det. Det går jo ikke unna, sånn... Nei. Hallo. Nei. To vaniljeboller. To vaniljeboller. Kan jeg få de to poser? Å, du er en sånn en, ja. Mats, i to poser. To. To poser. To brus. Nei. To vaniljeboller. To vaniljeboller. To poser. To poser? Ja! Ja! Klippe. Det var en pose. En kanelsnur. En kanelbolle. En kanel. Har vi sånn med bringebær oppi? Bringebær. Bringebær. Ja. Har du det? Så bra. Hvor gammel er du da? Du er 6 år da, stor gutt da. Det er stor jente, unnskyld. Hva heter du da? Ja, så hyggelig, Victoria. Føler meg veldig utenfor. Jeg hører ikke noe som blir sagt her. Jeg aner ikke hva som blir. Victoria. Fin unge. Ja. Ja, fin unge. Enig. Ja, det er fin unge. Victoria. Hun heter Victoria. Firer du dag? Nei! Unnskyld, man er ikke så oppegående, han, Victoria. Ha det bra. Ha det, Victoria. Godt.
Jeg vet ikke hva det men jeg synes dette var hyggelig å se på. Det var ikke noe du kunne bidra med der. Nei. Så er det noe med dette premisset som var litt sånn... Rart. Litt som ellers, egentlig. Ja, litt som ellers. Litt gjennomtenkt. Ja. Hva tenker du, Vegard? Det koste meg godt, jeg. Jeg synes det var rart at man ikke får lov til å ta på maten. Ja. Man er jo ren på hendene. Man kan bare vaske hendene og så ta på... Ja, veldig spesielt. Ja, men det var et innslag som var langt og koselig. Mm. Mm. Ja, ja, ja. Men skal vi... Sabruda! Å, du har fått den! Langt og koselig. Da du, nå har du ventet lenge på å få bruke den knappen. Ja. Tenk om du faktisk sparte. Tenk deg det hadde svingt da, hvis du hadde ventet til en bra sabrura. Ja, men når hadde jeg sist en bra av det? Så du må jo... Ja, men en bedre enn langt og koselig. Blir det stift? Ja, det var ikke best. Men ja. Sabrura! Der, ikke sant? Bedre. Ja. For nå skal vi jo se på klipp, bedømme, vurdere, kose oss. Ja. Ja, og for å på en måte børste litt støv av din tidlig karriere, så skal vi rett og slett ha et fotballklipp i dag. Oi. Ja, det synes jeg er koselig, for det er viktig å sørge for at du ikke blir arbeidsledig. Du må holde deg selv i gang, og det gjør denne fysioen på U23-kamp i England. Se på, han skal spille ballen inn. Oi, smekker der! Ja! Og hva skjer da? Da må han ha han i aksjon. Han må rett og slett gjøre aksjon og jobbe. Dette er veldig gøy. Men var det motstanderlaget? Nei, det er på hans eget lag. Sånn saboterer. Jobb er jobb. Ja, jobb er jobb. Så han sånn sørger for rett og slett at han holder seg i gang. Veldig bra. Dette er på en måte, ja, sånn, hvis jeg jeger selvskutt mat, ja. Da føler jeg bare fikk det selv. Enkelt. Jeg prøver igjen, nå har jeg fått selvtillit. Hvor var det fra? Det var fra England. Selvfølgelig. Ja. Det er alltid det. Altid fra England. Altid fra England. Nei, og det... USA. Du hender deg mest til kamera. Ja, men det, vet du hva? Ja. Det er greit. TV-vant. Ja, det er ikke vi. Det skal jeg begynne å snakke. Ja, Martin, jeg er klar for neste klipp. Er du det? Ja. Men han har rett, for kommer ikke fra England. Hvor kommer det fra da? USA. Det kommer fra USA. Og vi skal en aldri så liten tur til Michigan, og der er det et drama vi er vittne til, for de ser på rådyret her, dere. Å nei! Og det er en dame som fanger dette på film, for rådyret sliter i strømmen, og det er jo et fossefall her. Å, jeg får helt... Noas badeland. Og er jo i kjempetrøbbel, kjempe for livet, og må gi etter... Nei! Den overlever, hvis ikke så er dette det mest... Selvfølgelig gjør den det, ja. Men det er jo... Han kommer opp igjen nå i god form, eller det vet man ikke. Du vet ikke om Martin Larkin døde etterpå av sjokk. Der er han! Der er han! Ser du, følg med i hjørnet der nede. Ja, her må vi legge på en ring. Ja, ja. Skal få en ring. Nei, vet du. Og løp av sted og løp, alt. Løp og løp, altså er det litt frisk ut, eller? Ja, men det gikk. Du, det ser ikke helt frisk ut. Er det et løp? Ja, løp av våre frisk. Det varer mye altså, lenger. Dette jeg har sett... Lover du? Jeg lover okay. Hvor det kommer seg opp. Og, så jeg vil jo si at dette er en solskinshistorie. Ja, nesten haftig type der. Ja. Ja. Ja, men fikk vondt. Vi er jo dyrevenner i dag. Ja, vi er faktisk det. Er du også? Mm. Og det er deilig med tre dyrevenner i så fall. Ja, det er første gang. Endelig. Ja. Ja. Er du ikke vegetarianer da? Ikke så dyreven. Er du? Pesketarianer. Jeg hater fisk. Jeg hater fisker, så jeg kan spise dem. Samme. Påske er jo veldig greit. Greit? Så vi skal til spalte, sponset av Nett on Nett. Fyf, vet du hva? Nei. Vegard lo! Du kan stikke av gårde med et gavekort på 5000 kroner fra Nett on Nett. Og det er to klipp innsendte her, Vegard. Og så skal dere bestemme hvem som stikker av gårde med premien. Og Natalie, hun skulle bare tisse på fest. Men så er det en venninne som skal kødde med henne. Og hun faller. Hva er det venninna? Jeg skjønner ikke hva vi ser på. Hun skal på. Kødde. Blir hun dyttet, er det det? Og hun faller mellom trær, for det viser seg at det er 5 meter ned. Men så vold, egentlig. Ja, så egentlig vold. Dyttekødd. Og, hun... og så er det 5 meter ned. Brekker ryggen. Nei! Men ok. Knekt rygg, men ok. Men som hun sier, det går bedre. Ja, knekt rygg, men ok, som det står der. Det kunne ikke vi snudd kamera, i hvert fall vi før vi viste? Det er jeg som har klippet dette her. Han kunne ikke snudd. Jo, jo, jeg vet hva. Og jeg er enig. Men her er det jo kritikk til deg selvfølgelig. Og ja, for at du ikke snudde det som jeg akkurat sa, som du innrømte. Ja. Så det er kritikk. Og okay. Så er det også kritikk på veldig dårlig kameraføring. Og dårlig kamerakvalitet. Ok, ja. Så det er dårlig. Mener du at hun skal ha kødde, hun vet hva hun skal. Få på vidvinkel da. Ja, men for helvete, hun faller jo. Hun filmer jo sitt eget fall. Jeg synes det er fint, men ja, litt mer. Jeg trodde det var venninna som filmet. Nei, hun filmer jo seg selv. Ja. Så du er jo med henne på hele... Hun har jo dårlig rygg og dårlig kamera.
Men hun venninna da, som skulle kødde, hun kunne jo vært litt føre. Hva kunne vi fått tovinklet? Det er henne, det er ikke Ja, for hvis hun skal kødde, vil ha mer oppspark oppbyggingen. Sånn, ikke sant? Hei, nå skal jeg kødde med venninnen. Ja, du var, ja. Der på, du var helt dokumentar. Kanten. Nå går jeg bort. Ja. Følg med. Ja. Ja. Jeg trodde du skulle føle litt mer fra dere ja. På dette. Vi skjønner ikke hva som skjedde der. Du kunne kaste mobilen inn i en vaskemaskin, og det blir samme klippet. Ja, det er det som er problemet. Men vi føler jo selvfølgelig på den brekte ryggen. Absolutt. Jesper, han skulle prøve å imponere en sen kveld, og det ender med noen skrekkbilder. For, følg med her. Det jeg tror på. Nei, oh, ja! Nei. Ja, da. Nei! Det er dette vi vil ha. Dette er det vi vil ha. Se, ja. Se på Jesper. Jesper, hva faen? Det er blodrypper, legevakta ble det. Og så stolt av gitt. Fem sting og en vond skulder. Ja, men nå må vi la Vega få sjansen til å møte. Ja, mye bedre klipp. Men ja, knekt rygg er jo kulere, men klippet var mye bedre. Og ja, ubehagelig å se på. Ja. Det forrige klippet var, man så ikke så godt hva som skjedde. Så jeg stemmer på det her. Hvis jeg skal stemme. Ja. Selvfølgelig skal du. Jeg må bare si her, dette er alt vi ber om. Det er folk som skal sjekke seg, som kløner, det ender i slapstick, og ordentlige skader, ender i blod. De dokumenterer det også. Ja, godt dette dokumentert. Dette er alt et klipp. Dette er et klasseforskjell, for jeg tror nok hendelsen isolert sett på den forrige med Natalie, også god, men videoproduksjonen er under enhver kritikk. Ja. Derfor er ble det klasseforskjell. Og så hjelper det jo på siste her, at vi synes jo null, hva heter han? Jesper. Vi synes jo null synd på Jesper, for det er jo 10.000% selvforskyld, som også gjør det på en måte bedre, at man ikke sitter med sånn, åh. Det er jo ikke ulovlig å ha god balanse heller, sånn som Natalia. Men jeg synes det er gøy at dere kritiserer. Det er greit nok at kvaliteten på klippet ikke er så bra, men at hun får kritikk for måten hun holder sin egen telefon på vei ned i et 5 meters fall. Det er et poeng. Det er et poeng. Nei, så ikke klappe huden og ta det, Sakar. Det var egentlig ganske bra, for hun fikk jo et bra skudd av ansiktet. Ja, hun klarte mens hun... Ja, men det er jo før hun blir gittet. Men jeg sa jo feil, for jeg tenkte at det var venninna som filmet. Nei. Det er venninna som får kritikk for at hun ikke også filmet, når hun vet hun skal dytte Natale 5 meter ned en grøft. Men de som fortjener kritikk, det er jo tredjeplassen utover her. Som er enda dårligere enn klippet Natalia. Da er det dårlig klipp, da. Dette blir en formalitet, rett og slett. Vi gir ikke å stemme engang, skjønner jeg. Dette er Jesper. Jesper, gratulerer vi han med et gavekort på 5000 kroner fra Nett on Nett. God bedring til Natalia, da. Ja, og for så vidt Jesper. Jeg synes mer synd på Natalia. Ja, kanskje hun burde fått pengene, men det var et dårligere klipp, heldigvis. Ja, vi må kan ikke dømme på følelser, altså. Ikke de følelsene, i hvert fall. Nei, ikke Folk og mann av huset. Det er klart for den store finalen, dere. Hvem stikker av gårde med den gjeve pokalen i Jonis gym? Fordi etter reklamen så smeller det. De skal ut i en beintøff konkurranse på tampen her. Heng med til reklamen og god påske.